God dag, jeg heter Magne Kaspersen, og jeg bor på et felt som heter Nordrevåsen. For et år siden installerte vi solcellepanel på taket, og nå er vi en del av det som kalles for smart nabolag. Ja, det har fungert bra. Det har bare stått der og gått hele tiden. Vi har ikke brukt noe energi eller tid på det, og det står å produsere hver gang det er bra vær. Og det har gitt oss 3500 kWh det her da. Og vi har fra før et forbruk på en sånn 16-17 000 kWh, så det er omtrent en femtedel av forbruket som vi nå har fått skåret ned da, på grunn av at vi produserer selv. Den stjernen som heter Smart Energi har jo da et produkt som heter Smarte Labolag, som går på det at hvis flere får målt strømforbruket sitt, og vi får samlet den informasjonen der på et sted, så har det mulighet til å se hverandres forbruk. Og muligens da synkronisere det her forbruket og kanskje etter hvert få noen muligheter til å samarbeide rundt det med strømforbruk. Da slår jeg på kaffetrakteren her, eller tekokeren. Og så vet han spratt ca. 2 kW opp i forbruk her. Hvor er det på vei nå? Vi skal opp til han som heter Roy på feltet her. Han skal også ha installert et smart nabolag. Denne grafen lever samtidig på hva som er forbruk rundt om huset akkurat nå, og hva som er solproduksjon akkurat nå. Så nå ser vi at han hopper ned. Ja, og da sparte jeg penger. Ja, flott. Det er bra. Bra. Jeg heter Roy Heitmann. For drøyt halvannet år siden så fikk jeg satt opp dette solcelleanlegget. Og nå er jeg blitt medlem av et smart nabolag som bringer dette et skritt videre. Smarte nabolag betyr at naboene har mulighet til å dele litt hva de gjør av energi rundt i husene sine. Og vi tror jo at boliger er noe av det viktigste man har. Og det å dele litt erfaring og det å kunne forstå litt hvordan man kan gjøre det bedre, det har vi lyst til å bidra til.